Jeg skal ærlig innrømme å si at jeg angrer. Jeg har vært en versting. Jeg har vært helt umulig. Og det vi skal snakke om i dag, det er hudpleie. Det å rense huden sin, det å ta vare på huden sin fra ung alder og passe på. Jeg har vært elendig, dere. Jeg har hatt null kontroll. Jeg har brukt sminkeservietter, og det er det. Jeg har sovnet med sminke. Og jeg bare sier det til dere. Jeg er så ferdig med det. Jeg har skjerpet meg. Jeg har blitt en ny person når det kommer til sånne ting. For aldri om jeg skal la huden min gå gjennom det samme igjen. Jeg har vært heldig som ikke har fått noen store problemer med det. Men om jeg hadde fortsatt med dette her i flere år til, og sovnet med sminke, og har brukt en sminkefjerner, altså det kunne gått gærent, dere. Så nå skal jeg ha en alvorsprat på meg selv. Jeg skal ha en alvorsprat med dere, fordi at vi må skjerpe oss. Hvis du også ikke passer på huden din, sovner med sminke og alt sånne ting, altså, vi må prate. Jeg vil kanskje si siste 2-3 måneder, jeg har renset huden min hver dag. Jeg har blitt kjempeflink på det. Jeg har kjøpt meg masse produkter, jeg har fått teste masse greier. Og jeg har bare nå funnet ut at jeg kommer aldri til å gå tilbake til der jeg var. For hvor ekkelt er det ikke egentlig å legge seg med sminke? Og tenk deg hvor mye man utsetter huden sin for hver eneste dag, og så legger man seg med det, og så det trekker inn i huden din, og nei, nei, nei. Nå når jeg har på en måte fått en oppvekning i dette her, så tenker jeg bare at dette her går ikke. Så i dag så skal jeg vise dere noen nye produkter på markedet som kommer fra Simple. Jeg tipper de fleste har hørt om Simple før. Jeg var jo en daglig bruker av deres sminkeservietter de gangene jeg gadd å ta meg sminke. Da brukte jeg disse grønne Simple-serviettene. Men nå har Simple kommet med en ny serie som heter Protect and Glow. Og hva vil man ikke her i livet? Jo, man vil beskytte huden sin, og man vil ha en glow. Så her har jeg masse digge produkter som jeg har fått lov til å teste ut i det siste. Dette er produkter som passer for alle hudtyper, også sensitiv hud. Noe som jeg er veldig sensitiv i huden min og kan reagere fort på enkelte produkter. Men disse produktene her er helt amazing. Så jeg tenkte å gå gjennom steg for steg i dag og fortelle dere om hvert enkelt produkt. Hudpleie skal ikke være vanskelig. Så derfor, når jeg klarer det, da klarer dere det også. Så vi skal gjøre dette her på en enkel måte sammen og komme oss gjennom alle disse produktene på en veldig enkel måte. Jeg vil bare starte med å si at disse produktene her, de kommer til å bli solgt på dagligvarebutikker. Disse her kommer også til å bli solgt på H&M, og hvor digg er det ikke å kunne få tak i bra hudpleie på matbutikken? Det er jo helt perfekt, og ikke minst slippe å bruke flere tusen kroner på en ansiktsrens, altså, der er jeg ikke enda. Selv om jeg nå har fått øynene opp for produkter til ansiktet, så kommer jeg ikke til å bruke 2000 kroner på en toner, det skjer ikke. Billig bra for alle hudtyper, så nå tenker jeg sånn, vet du hva? Nå kjører vi gjennom her. Dere trodde kanskje at jeg hadde kvittet meg med sminkeserviettene. Det har jeg ikke. Disse her, de er skånsomme mot huden, og de gir en glow. Grunnen til at jeg fortsatt bruker sminkeservietter, det er fordi at jeg har fått for meg at når jeg tar liksom en ansiktsrens rett på huden, så føler jeg at jeg masserer sminken min inn i huden. Jeg vet ikke hvorfor jeg har fått for meg det. Så jeg tar alltid og fjerner sminken min først med en sminkeserviett. Denne serien her er bygget opp på 4 hovedingredienser. Det første er et veldig vanskelig ord. Organisk ingefærrotekstrakt. Jeg håper jeg sa det riktig. Den inneholder også vitamin C og E, algeolje og naturlig leire. Se hvor søt han er. Han gjør det så søt. Da har jeg fått tatt av det meste av sminken med en sminkeserviett. Og det jeg gjør da, det er å gå inn med en ansiktsrens. Og ingen av disse produktene her inneholder parfyme, noe som er perfekt i og med at jeg har sensitiv hud. Det jeg tenker da, det er at jeg bare tar litt på. Oi, jeg burde egentlig ha fukta huden min litt først. Ikke gjør litt sånn. Og så tar jeg bare og masserer den her inn i huden min. Vet du hva? Det er så deilig å stå sånn her på kveldstid før man skal legge seg, eller på morgenen før man tar på seg sminke. Bare stå og massere dette her ut inn i huden. Jeg føler jeg er seriøst hos en hudpleie hver dag. Og jeg er så glad for at jeg har begynt å sette pris på sånne her ting, noe jeg aldri gjorde tidligere. Men nå har jeg liksom skjønt viktigheten av det å passe på huden sin, og nå har jeg blitt helt sinnssyk på det feltet. Jeg tenker at den serien her til Simple, jeg føler den er perfekt for ung hud, og at den er perfekt for folk som har lyst til å begynne å rense huden sin, men også for mødre der ute som har renset huden sin i mange år, men spesielt kanskje for unge da, som kanskje ikke har så mye kunnskap om det, for dette her er lette produkter å jobbe med. Det er ikke noe sånn avansert opplegg dette her, og gjennom at det er produkter som er veldig snille mot huden, så tenker jeg at det er perfekt for
en ung hud også. Veldig deilig med den ansiktsrensen, for det føles nesten ut som at den har sånne små korn i seg, at den piler litt også. Og forresten dere, Simple, de har nå en konkurranse på Facebook, der hvor dere kan vinne alle disse produktene her. Så jeg hadde absolutt gått inn og sjekket ut det hadde vært dere, fordi at da kan man vinne alle disse produktene her og få testet dem helt gratis. Så jeg tar og linker denne Facebook-siden nede i infoboksen, så er det bare å klikke på den og delta om dere ønsker det. Så skal vi kanskje gå over til det jeg liker best. Fordi at noe av det beste jeg vet, det er denne egentiden hvor man tar på seg ansiktsmaske og bare sitter her og føler at man er på spa. Og tror dere ikke også at Simple har en ansiktsmaske med i denne serien sin? Denne her kan man bruke 2 ganger i uka, og den renser og beroliger huden. Så nå skal jeg ta på et lag av den her i ansiktet, og så skal jeg ta og sette meg ned og chille foran en YouTube-video mens jeg lar den her virke. Og ansiktsmasker, vet du hva? Det er seriøst noe av det beste jeg vet om. Og bare ha på det, og jeg føler det er sånn skikkelig luksus i hverdagen. Å ta på seg en ansiktsmaske og bare ta livet helt med ro. Altså, da slapper jeg av. Tenk deg, du har ett ansikt resten av livet, og det må man ta vare på. Så nå har jeg tatt på meg denne her, og den skal sitte på i 5-7 minutter, så jeg tenker at vi ses da. Da er det sånn kanskje 1 minutt jeg skal ta av meg masken, men jeg skjønner at for mange så er det vanskelig å forstå, altså sånn, når jeg leser organisk ingefær rot ekstrakt, så er det litt vanskeligere å skjønne for meg hva den faktisk skal gjøre. Så jeg tenkte nå, oi, hvorfor jeg lommelykt på? Så jeg tenkte nå at jeg kan jo fortelle dere liksom litt mer med enkle ord hva dette faktisk betyr. Organisk ingefær, en antioxidant, pluss lysende effekt for å få frem gløden. Vitamin C pluss E beskytter huden mot forurensning og motvirker stressfaktorer. Algeoljer bekjemper frie radikaler uten lukt og silkemyk finish. Naturlig leire absorberer overflødig olje og forurensning. Så det er hva disse tingene her faktisk betyr. Og den maska her, altså som dere ser, den tørker jo helt sjukt. Nå ser jeg jo faktisk ut som at jeg er dratt rett ut av en skrekkfilm. Det ser litt creepy ut, det gjør det. Da har det gått 7 minutter, og som dere ser, den maska her er helt tørr nå, og jeg er helt stiv i ansiktet. Det er nesten som det er vanskelig å snakke. Jeg vet ikke hvor fornøyd Alex er da med at jeg bruker alle klutene hans til sånne her ting, men det får bare gå. Da har jeg fått av meg masken, og huden min kjennes supermyk ut. Og nå har jeg 2 steg igjen før jeg er ferdig. Og det første jeg da skal gå inn med er et serum. Dette her er et serum som gir trippel beskyttelse. Så jeg tar litt i hånda, og så bare går jeg inn og smører det på huden min. Og dette her er som en sånn olje, og den bare gir masse fukt, og altså den gjør huden min virkelig så, så myk. Og nå som jeg har tatt på serumet, så skal jeg vise dere 2 forskjellige dagkremer som Simple har nå. Det er denne her som inneholder solfaktor. Denne her inneholder solfaktor 30. Og selv om det nå liksom begynner å gå mot vinter, så er det veldig viktig å fortsatt bruke solfaktor. Fordi at sola er der uansett, og sola tar. Så den her gir trippel beskyttelse den også. Det er mot sola, mot blue light og mot forurensning. Blue light er forresten lys som kommer fra skjermen på telefonen din, på PC-en din, på ja, alt det der som man utsetter ansiktet sitt for ekstremt mange ganger om dagen uten at man tenker over det, at huden faktisk kan ta skade av at man sitter med en telefon opp i ansiktet hele tiden. Noe som jeg gjør mesteparten av dagen. Men jeg tenkte ikke å bruke den her nå, for den her liker jeg best å bruke på dagtid, altså under sminken min når jeg sminker meg. Og nå er det jo kvelden, så den jeg tenker å bruke, det er denne her som har blitt seriøst en så stor favoritt hos meg. Den her gir masse glød og fuktighet, og det jeg liker så godt med denne her, som dere kan se da, så er den i en sånn gel. Det er liksom en sånn gel-konsistens, og jeg elsker kremer som har en sånn konsistens. Jeg synes det er det beste å ta på huden. Så jeg tar egentlig bare nå og smører inn hele huden min med denne her. Og det serumet, det kan man enten bruke alene, eller så kan man bruke det med en krem over. Altså, se på den gløden jeg har nå. Jeg må nesten ta dere hit for å lyse. Se på den gløden her. Altså, wow. Og det som er også, det er at jeg føler at sminken legger seg så mye penere på huden min, når jeg har vært flink til å rense huden min og ta vare på huden min. Altså, sminka ser 100 ganger bedre ut, fordi at man ser på en måte at gløden kommer fra huden, og ikke fra highlighteren du putter på, om dere skjønner. Og da var jeg ferdig, så nå har jeg vist dere 5, altså egentlig 6 med denne her, enkle steg for at huden skal få fukt, glød, og ikke minst beskytte huden sin. Så det var alt for denne videoen her. Jeg håper at dere kanskje fikk litt inspirasjon til å selv begynne å ta vare på huden deres, om dere ikke allerede gjør det.
Det er virkelig noe jeg angrer meg skikkelig for at jeg ikke startet med tidligere. Og spesielt når det faktisk er snakk om produkter som dette her, da, som er veldig enkle å bruke, som er sensitive, og som er for alle hudtyper, og ikke minst som ikke er så himla dyre sånn som mye er. Og det at man kan få tak i det på dagligvarebutikker, det er et stort pluss for meg. Og så må dere huske å sjekke ut linken i infoboksen, der hvor jeg har linket til Facebook-konkurransen til Simple, der hvor dere kan vinne alle disse produktene fra denne serien her. Og husk å like, abonnere og kommentere, og så ses vi igjen snart.